I denne videoen her så skal vi se hvordan det går å la denne bilen få stå en uke uten å røre. Og måten jeg har tenkt å gjøre det på da, det er at vi lar bilen stå med tilkoblet strøm. Den står på lading. Men den har ikke behov for å lade. Jeg har stilt inn at maks lading skal være 50%. Bilen for øyeblikket har 53%. Så skulle han mot formodning komme under 50%, noe jeg ikke tror kommer til å skje, så vil han jo eventuelt sette i gang og lade. Men vi får se. Nå har jeg jo tatt dette bildet her etter at jeg hadde koblet på laderen og lot bilen stå på. Da lader den faktisk ikke 12 volts batteri heller. Da får du dette batterisymbolet. Så batterivolten gikk faktisk litt ned. Han sier at det er 83% oppladet, state of charge. Så tenker jeg at da er det påskeuke nå, det er tirsdag kveld. I morgen drar vi på bobiltur. Og så er vi jo tilbake igjen på mandag, og kanskje ikke bilen trengs å røres før tirsdag eller onsdag neste uke. Så jeg håper at bilen kan få minst en uke der den ikke røres. Og så skal vi vekke bilen igjen. Det første jeg kommer til å gjøre da, det er å koble på igjen ODB2-dongeren, og så skal vi sammenligne dataene på bilen. Hvis den i hele tatt kommer til å starte. Kanskje vi har flatt 12 volts batteri. Hvem vet? Det er jo litt omdiskutert det å la bilen stå i dagesvis tilkoblet lader. Forhandlerne sier at det kan skape trøbbel hvis du har integrasjoner mot bilen, for eksempel Tibber. Denne er ikke tilkoblet noen integrasjoner, så jeg tenker vi nå da prøver uten integrasjon, tilkoblet, men ikke lade fordi at den er stilt inn på 50% som maks. Så skal vi se hvordan dette går. Han har ikke all verden utgangspunkt med 11,5 volt, så det blir spennende å se hvordan dette går. Ja, en uke senere, og nå er klokka 2, tirsdag. Jeg tenker at det første jeg skal prøve på å vekke bilen, det er å åpne Bluelink-appen og se hvordan det går. Så henter ny status. Den var på 53%. Ja, det tar sin tid. Jeg har ikke gått nærmere bilen, så jeg har ikke vekt den med nøkkelen enda. Ja, da fikk jeg feilmelding. Bilen svarer ikke. Sjekk bilens status. Ok. Da kan vi legge vekk telefonen. Det neste da blir jo å prøve med nøkkelen. Men jeg har mine tvil. Steindau. Så da er neste å åpne bilen med nøkkelen inni. Jeg har jo egen video på det, men hvis du tar ut nøkkelen, sånn som det her. Setter den inn her. Og låser opp. Så kommer vi jo inn i bilen. Den er jo helt død. Det er jo ikke vanskelig å skjønne at dette batteriet er tomt. Men la oss nå sjekke hvor tomt. 2,41 volt er det på det batteriet her. Så skal vi skru den på. Og det er ikke sikkert at denne her klarer å få bilen i gang heller. Fordi tidligere erfaringer tilsier at denne startboosteren klarer ikke å få liv i et batteri som er steindødt. Ja, fikk noe liv denne gangen. Da skal jeg ta ut her. Så skal vi se om det har blitt tatt noe strøm fra laderen. 0,0 kilowatt timer.
Da tenker jeg at vi plugger i ODB2-dongeren, og så ser vi hva vi kan finne av informasjon. Da er vi kommet inn, og da kan vi jo se at det er mangel på kalibrering av 12 volts batteriet igjen. Ingen prosent. Så da kan vi jo samtidig se nå, hva skal til da for å få denne her bilen til å kalibrere igjen? Er det nødvendig å ta helt av strømmen? Vi så at det var jo strøm her. Er det nok til at ting har holdt litt i live? Eller kommer denne seg nå etter noen døgn? Det kan vi gjerne sjekke før vi sier oss ferdig. Men jeg har lyst til å lese ut feilmeldinger. Så vi tar en tur inn der, og så ser vi om vi finner noe. Ja, da har jeg fått ut noen feilkoder. Da ser jeg at det er noen posisjonssensorer, lost communication, til de to motorene i grillen her. Jeg tenker at de feilmeldingene som ligger her nå, de er relatert til lav 12 volt, vil jeg tro. Så er spørsmålet, hva gjør man nå? Skal man kjøre klær her nå? Eller skal vi ikke kjøre klær? Jeg tror jeg velger å gå for å ikke kjøre klær. Og så skal jeg la bilen få stå kanskje 2 døgn. Og se om den kalibreringen av 12 volts batteriet kommer i gang igjen, uten å gjøre noen ting. Og så tror jeg neste steg jeg vil gå for er å nullstille de feilkodene som er her. Se igjen, etter et par døgn kommer kalibreringen av 12 volts batteriet tilbake. Og det siste forsøket for å få kalibreringen tilbake ser jeg for meg blir å ta av minuspolen på 12 volts batteriet. Så med det tenker jeg at jeg lar bilen få være i fred. Men jeg setter på en 12 volts lader på batteriet, slik at jeg er sikker på at bilen får nok lading akkurat nå. For det tør jeg ikke å stole på at bilen gjør. Så jeg tenker det. Vi setter på 12 volts lading, og så ser vi hva som skjer. Sånn, da har vi koblet på en lader. 12,3 volt cirka. Det er det som er nå. Jeg tipper at den har en del forbruk, sånn som vi har sett på tidligere videoer. Setter pluss på pluss, men vi setter ikke minus direkte på batteriet, fordi at da vil ikke sensoren her vite hvor mye du har ladet på batteriet. Har også hørt om at sensorene kan gå i stykker. Så sett minusen på noe jording her, eller min var litt kort, så det ble her. Og da har den kontakt. Så med det nå vil jeg ha denne laderen til å sørge for at batteriet er godt oppladet før jeg kobler fra laderen. 23 timer cirka senere så lyser den nå grønt og er på han bikker litt mellom 13,5 og 12,9. Så jeg vet ikke om han driver og pulserer litt eller hva han driver med. Men det neste jeg tenker vi gjør da, det er å vekke bilen. Og så tar vi og ser om vi har fått et kalibrert 12 volts batteri allerede nå, eller om vi må vente litt mer. Da velger jeg å koble fra laderen. Og så åpner vi appen og ser hvilken tilstand vi har nå. Ja, da har vi tatt et bilde. Jeg ser jo da at 12 volts batteriet er på 12,9 volt. Velger ikke å lade batteriet for øyeblikket. Det er jo da ikke kalibrert. Ikke helt overraskende. Og vi ser at hovedbatteriet er nede på 51,5. Mulig det ble brukt litt strøm i går. Såpass lavt ned, det sjekket jeg faktisk ikke. Men når vi gikk inn første gang i går, så var den jo på 53,5, hvis jeg husker riktig. Og så lot jo bilen stå litt på tomgang og lade 12 volts batteri og litt sånne ting, så det gikk nok litt strøm i går.
For jeg tror ikke at bilen har ladet 12-voltsbatteriet selv i natt. Fordi at min lader på 4 ampere trengte 23 timer på å fylle batteriet. Så uten å regne på det, så tviler jeg på at bilen har ladet, og den har jo heller ikke kalibrert. Så min erfaring tilsier at uten kalibrering av 12-voltsbatteriet, så lader den kun ved kjøring, eller at den står på tomgang, for å kalle det det. Men da er spørsmålet, hva gjør jeg som neste steg nå? Først og fremst så kan jeg jo fortelle at siden jeg nå har gått om for 3. gang, så ringte forhandler og spurte om de da kan få lagt inn den siste oppgraderingen som ligger som kampanje på bilen. Det kom en ny versjon som styrer lading av 12-voltsbatteriet sent i desember eller tidlig i januar, fikk jeg vite. Bilen var inne 21. desember 2024, og fikk alle oppgraderinger på det tidspunktet. Men det har kommet en oppgradering til. De mener kanskje det er behov for å få inn den oppgraderingen for at bilen skal oppføre seg bedre. Så de foreslår at det kommer på fredag denne uka, får bilen oppgradert, og de kommer til å bytte 12-voltsbatteriet om den ikke består helsetest. Men i mellomtiden vil jeg jo da teste litt videre og se hva skal til for å få tilbake kalibreringen. Så nå er da spørsmålet, hva skal jeg gjøre som neste steg? Jeg tror at jeg vil simulere at bilen er på kjøretur, altså ved at den står på tomgang i noen timer her. Kan la lyset stå av, jeg kan la varmen være av, men at bilen er på status. Og la den stå noen timer, bare for å se om det kanskje vil kalibrere 12-voltsbatteriet. Så jeg tror vi setter det som neste steg. Så nå står bilen påslått, men jeg ønsker å forlate bilen. Da går det jo ikke an å låse bilen her. Da sier du at du må skru av bilen først ved å pipe. Men det finnes et triks som jeg også har vist i en video der jeg overnatter i bilen og litt sånne ting. Eller at du rett og slett har kjøleboks eller ting du vil ha på i bilen. Så kan du rett og slett åpne vinduet. Og så låser vi bilen, og deretter lukker vinduet. Da kommer du ikke inn i bilen ved å gjøre slik. Da har du 2 alternativer som jeg har klart å finne. Det ene er å låse opp bilen med nøkkel her. Eller du åpner bilen via Bluelink. Da er klokka blitt 18:30, så bilen har stått mer enn de 2 timene jeg først hadde tenkt. Så det er jo da slik at statusen er fortsatt ikke et kalibrert 12-voltsbatteri. Jeg er ikke helt overrasket over det, men det er greit å se hva som er status. Nå skal jeg kjøre bilen en liten tur, og etter det så kommer jeg til å parkere bilen avslått i natt. Og så får vi se igjen i morgen om batteriet er kalibrert. Ja. Da har det gått noen dager. I dag er det fredag. Det er da, i dag jeg har fått en time der bilen skal inn og få oppgradert software. Og vi skal eventuelt få et nytt 12-voltsbatteri hvis det viser at den har for dårlig helse. Vi får se hva som skjer. Jeg har jo da vurdert litt hva jeg skal gjøre videre i forhold til å få kalibrert 12-voltsbatteriet. Jeg har kommet til at jeg har brukt bilen daglig de siste dagene, men jeg har ikke slettet feilkodene. Vi har ikke tatt av minuspolen, og det resulterer jo da i at det er ikke kalibrert 12-voltsbatteri, som du ser på bildet her. Så det er vel konklusjonen at hvis du, i hvert fall med den softwaren som jeg har, vil jeg anta kanskje nyere software, får se, i fremtiden. Får du starthjelp på bilen,
uten at minuspolen helt av. Batteriet bør jo lades opp og alle de tingene der. Så ser det ut til å være ganske garantert at 12-voltsbatteriet blir aldri kalibrert. Så det betyr at det ikke bare å få starthjelp på den bilen her av for eksempel redningstjeneste og tro at det kommer til å virke over tid i forhold til at bilen får vedlikeholdsladet 12-voltsbatteriet. Så det er jo en grei observasjon. Vi får se hva nyere versjoner og sånt, hvordan de kommer til å virke. Men da er det jo sånn at jeg skal ha en ny versjon. Så jeg har noen bilder her. Jeg har først og fremst tatt et bilde av hvilke kampanjer som ligger på bilen, som skal bli utbedret i dag, og det er AVN-uniten som skal oppgraderes. Og så er det en oppgradering på ICCU, som de tror er den viktigste oppdateringen her. Så har jeg tatt ut bilder her av litt versjonsnummer som er på bilen nå. Så kan vi se hvilke nummer de får etter oppgradering. Så jeg tenker vi lar bilen få den oppgraderingen først. Så tar vi en liten oppsummering av det, og så tror jeg at vi i neste del av den videoserien her tar og gjør en ny runde med ampermeter, og ser hvordan bilen oppfører seg når du låser den, for å se om det har blitt noen forbedringer i forhold til hvor lang tid han bruker på å sovne, og gå i dvale rett og slett. Og kanskje også se om han da nå velger å lade batteriet oftere, eller om vi klarer å finne noe mer informasjon. Mulig jeg burde kjøpt meg en sånn logger også, vi får se. Om jeg finner noe som jeg kan bruke kjapt og enkelt. Men jeg tenker at nå er det bare å få bilen på verksted, og så ser vi hva vi har etter det. Ja, da står vi her igjen. Det har gått en liten stund. Bilen har vært på verksted, og de har gjort litt forskjellig. Det skal vi se på. Men jeg ser at videoen begynner aldri å bli lang, og historien er enda ikke ferdig. Så jeg tenker vi sier at dette er det vi tar med i denne delen av denne serien. Og så blir det part 4 også. Og så skal jeg ikke se bort ifra at jeg også kanskje må endre navn på denne videoserien. Følg med videre, så får vi se hvordan det ender. Takk for at du så på så langt. Ha det bra.